boks med stor, stor favoritt til å vinne denne øvelsen. Og så det litt mer jevnt om medaljen etter der. Det der spenningen kommer til å stå. Den norske rekorden på 1-0, altså den norske juniorrekorden på 1-0-13. Og som dere ser, ingen bra lyfter, og så resten av jenten på en stor opp til 50 meters passering. Ingeborg kommer opp her. Skal gjøre sin 900-deler bak rekordpasseringen på Ingeborg, så hun er utventet. Den svømmer fort. Veldig fort. Vi passerer 50. I kampen om andreplassen her også, så er det, ja, det står helt, helt jevnt. Det kommer til å være innslag som styrer den som kommer til å vinne denne. Og vi får en norsk rekord! Vi får en norsk rekord her! Av Ingeborg Vassbakk-Lenio.